La meg svare sånn. Jeg er 53 år, i 2019. Jeg har kjent et menneske som har kjent et menneske som var samtidig med Napoleon Bonaparte. Tida går ikke så fort som vi tror. Verden forandrer seg. Men 1800-tallsmennesket i oss tror jeg lever ennå. Og de døde tankene også.